du deg endelig, min kjære gutt. Men hvordan tør du ferdes her nede, gutt? Ditt liv står jo i fare. Haha! Livet får være det samme. Jeg måtte se deg. Ja, da kan jeg gå bort i fred. Gå bort, hva er det du snakker om? Hvor skal du hen? Jeg har ikke lenge igjen. Når du ser mine øyne briste, så må du lukke den varlig. Og så får du sørge for kisten. Husker du hvor titt om kvelden du satt på min sengestokk? Brett over meg fellen og sang både stev og lokk. Ja, minst du. Hvorfor ligger du som om øyet skulle briste? Hvor er du gått fra samling og sans? Du skal ikke ligge og glane. Snakk med meg. Det er meg, din gutt! Skal du hvile, for nå er reisen slutt. Og takk for alle dine dager. For bank og for barnebuss. Men nå får du takke tilbake.